det vi kan ta oss og gjøre er å flytte rask. Oh god damn! Så i løpet av 6 år så har jeg publisert over 900 YouTube-videoer på denne kanalen her. Og det tilsvarer jo selvfølgelig en sånn liten for mange timer foran skjermen. For jeg bruker ekstremt mange timer foran skjermen. Det gjør jeg. Vi har selvfølgelig det naturlige blå lyset, så kommer det utendørs. Som for eksempel vil si at hvis du går til skolen eller går til jobb, så hjelper det utrolig masse med at du føler deg opplagt og føler deg enda mer våken. Jeg tror fordi du inntar det blå lyset som er naturlig utendørs. Men hvis du er sånn som meg, du gamer litt for mange timer, du sitter kanskje og redigerer for mange timer, generelt sitter foran skjermen litt for mange timer, så kan det være lurt å skaffe seg briller som tar og beskytter seg mot det her blå lyset som kommer på skjermen. Fordi at det blå lyset, for mye av det, kan da skade søvnhormonet, som sier at det kan resultere til dårligere søvn og dårligere døgnrytme generelt. Så brillene, de motvirker jo selvfølgelig hodepinne og at du føler deg trøtt, og det motvirker også at det ikke skader søvnhormonet, som sier det at hvis du kanskje klokka 2 på natta merker det, oi shit, kanskje at jeg burde ta oss og gå og legge meg, men jeg føler ikke trøtt, så kan det være kanskje lurt å skaffe seg briller som gjør at du faktisk føler deg trøtt, så du kan, så du kan være opplagt på dagen etterpå. Så hvis du ønsker mer informasjon, jeg ønsker å se mer informasjon om akkurat dette her å snakke om, eller om brillene, så kan du gå under i beskrivelsen og klikke på linken der. Men i alle fall, jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til videoen her. I dag skal vi tilbake på House Flipper, og som dere sikkert ser, så er jeg tilbake her i leiligheten som jeg da nylig har kjøpt. Altså, i forrige video så sa jeg det. Vær snill, ikke bli overrasket hvis jeg kjøper leiligheten her. Og hva har jeg gjort, folkens? Selvfølgelig, jeg har kjøpt den leiligheten her. Jeg har ikke gjort så veldig masse. Jeg har gjort faktisk fryktelig lite. Dette er ting som allerede har vært her, så jeg har ikke kødda med det. Det eneste jeg har gjort, det er å gjort det litt annerledes oppe i andre etasjen her, for her har jeg selvfølgelig, her har ikke vært gamingrom, her har jeg bygd om til et soverom som er ganske sånn urbant og nice, og jeg liker det. Det er litt sånn mørkt, og det er litt sånn, det er litt trær, det er litt planta, det er ditten datten, og shohei. Så det som er planen min i denne videoen her, som du forresten må ta oss og like med eneste gang, det er å da bygge et treningsrom, sånn at jeg ønsker at dere her, leiligheten her, skal da både være på en måte litt mer innenfor trening generelt, egentlig. Jeg ønsker at det skal være litt mer fokus på trening på akkurat det leiligheten her. Så det som jeg da hadde gjort da, eller jeg kan jo faktisk altså gå herifra fra soverommet, det er at her er soverommet, og inn her vil jeg da selvfølgelig ha et stort bad. Og ut her igjen, så skal da treningsrommet være som jeg skal da også bygge om. Men det er en ting som jeg har glemt, og det er selvfølgelig kontoret. Jeg må ha kontor, det må jeg altså absolutt ha. Så muligheten i alle fall da, skal være at du har muligheten til å gå fra soverommet til til baderommet, og så utover her treningsrommet igjen, og omvendt som fra treningsrommet til baderommet og til soverommet. Og så videre, og så videre, og så videre, jeg tror jeg setter det der, blablabla. Men, som sagt da, vi må selvfølgelig ta også ha et kontor, og det må vi ta og bygge. Så planen min da, det er i alle fall å ta også ri den veggen her, hvis det faktisk kan ri den, det kan ri den. Ok, nice. Og så ta også bygge opp en skillevegg her, så vi får den lille delen her til å da bli kontoret slash gamingrommet, kaller det egentlig mer eller mindre hva du vil. Så det tror jeg kan bli ekstremt, ekstremt fett. Så det vi må ta oss og gjøre da, er egentlig å rive ned denne veggen her, for den kan vi ikke ha, den lille veggen som er på toppen her. Og da kanskje selger den herren, herren står vel ikke helt i stil, og da tenker jeg herifra, kan jo være veldig, veldig smart. Så hvis jeg gjør det sånn her da, så kan jeg også mer eller mindre kanskje ha en dør herifra rett inn i treningsrommet, fra kontoret og rett i treningsrommet. Det kunne jo vært også veldig, veldig nice. Så da gjenstår det selvfølgelig å ta og ødelegge resten av denne veggen her nå. Her tenkte jeg at det egentlig skulle være et toalett, men så kom jeg på det at, oh shit, jeg glemte jo selvfølgelig å ha et kontor. Jeg må jo ha et kontor. Hvor i alle dager jeg skal sitte og hjelpe å produsere YouTube-videoer her? Hvor skal jeg sitte og game? Hvor skal jeg sitte og ha det fett den? Her skal det i hvert fall være muligheter for å kjøpe en dør, og da tenker jeg, har vi en glassdør? En ganske sånn stylish glassdør egentlig. Kjører jeg på med en i grått da. Kan kjøre litt mer klassisk på en måte. Da må den selvfølgelig være litt større. Ja, ok. Det er ikke dumt annet større, ikke? Det er ikke dumt annet større i hele tatt, selv om det her ser ut som noe helt annet. Det ser jo ikke ut som en glassdør, for å si det sånn. Det er faktisk veldig, veldig nice, og så har vi i alle fall en liten dør inn her også. Kult. Veldig, veldig stilig. Det ble faktisk mye mer stillere enn jeg trodde. Og så kan vi også da kjøre på med, skal vi se her nå da? Kanskje vi skal da fjerne ene glasset her også, eller skal vi kanskje ha et lite hjørne her til for eksempel. Jeg tenker med en gang umiddelbart, så tenker jeg sånn greier til litt annet kabinett, litt annet til dokumenter, litt sånn egentlig. Så det kan være stylish.
Det kan man veldig, veldig stort. Men altså, jeg likte faktisk veggen her veldig godt også. Det skal jeg kjimse med. Jeg likte faktisk veggen her veldig godt. Jeg likte å ha litt den mørkt. Jeg liker å ha litt den mørke tonen. Jeg synes det føles litt mer luksuriøst egentlig hvis jeg har den der mørke tonen der. Så dem kjimser jeg ikke med i det hele tatt her. Så svart. Kjøre på alle former. Kjøre 3-4 stykker. I don't really know. Hva er det egentlig? Whatever flows the boat, tenker jeg. Ok, skal vi se. Sånn. Kjøre på. 10 stykker. Og da er det bare å gønne på og smekke opp alle sammen på veggen. Der vet du, fantastisk. 3, skal vi se, jeg vet ikke helt om du kan sette der, men ja, det går noe fint det også. Så det blir i alle fall en liten kontrast der, akkurat som jeg også ønsker det. Kontrasten blir veldig enkelt og veldig greit, at jeg har et litt mer mørkere kontor, og så har jeg et veldig, veldig lys treningsrom. Eller så kanskje gjør vi omvendt også, at vi kanskje også har et mye treningsrom, vi får se. Men dere gulvet her, det var jo seriøst fantastisk det også da. Altså det her synes jeg seriøst mer eller mindre gikk som hånd i handske. Det gikk kjempebra. Det jeg måtte altså fjerne nå er selvfølgelig lyset, for lyset her det passet jo ikke helt inn. Det må jeg ta og så juste litt senere etterpå. Skal vi se, den kan være der. Og den her kan være egentlig mer eller mindre litt enn lenger inn, tenker jeg. Hvis vi tar en, eller skal vi se da, hvis vi gjør det litt mer vågalt der nå. Skal vi se hvis vi tar og så selger jeg med lampene her. Denne kan vi ta selv, da har vi ikke noen flere. Kult, det er dem som er min favoritt. Som dere vet, folkens, så er det selvfølgelig halogenlampene som vi har her. Vi kan gjøre det veldig sånn klassisk her nå. Ikke klassisk, men vi kan gjøre det veldig majestetisk. Og ha det en over her. En over her. Over her også. En over der. En over her. Da har vi gjort det, og så har vi en over her. En over døra. En litt lenger bak. Og en veldig nærme her nå. Stilig. Mye bedre. Mye bedre. Så da har jeg fått en liten planteliv her nå. Veldig usikker på hva jeg faktisk skal ta og så ha noen planter inn på kontoret. Eller i alle fall noe grønt, sånn som jeg har gjort det her nå. Kanskje det har vært litt kult å ha kanskje noe speil i midten her nå. Eller så kan vi ta oss og gjøre det estetisk at vi kjører på med maling. Eller... altså maleriverk liksom, eller andre noen bilder og sånt. Men vi får se. La oss altså hoppe over til vi skal ta oss egentlig ta oss lag i dag. Og det er selvfølgelig da også bygge om dere treningsrommet her nå. Så vi kan ta oss bare looken her. Og allerede så har vi jo et veldig hvitt gulv. Noe som også er forstått veldig, veldig greit. Men jeg ønsker å se hvor ligger i alle fall interessen. Eller hvor ligger... hvor ligger de andre? Så vi kan se på hva vi har å velge mellom. For det er da selvfølgelig på floor tiles. Den jeg hadde valgt. Vi har Kota. Kota Stone White Tiles. Vi får se i alle fall på hvordan den utspiller seg. På hvordan den blir. Den ble litt mer baderom-aktig, spør du meg egentlig. Den så egentlig ganske fet ut. Jeg likte den egentlig, men det ser litt mer ut som et baderomsgulv. Og det er ikke altså veldig... jeg er ikke veldig sikker på om jeg er veldig keen på akkurat det. Den selvfølgelig brukte på kontoret. Vi får i alle fall se. Her begynner vi å bevege oss mer på baderom. Kan vi kjøre på med litt break in the contrast og har med den her for eksempel som er litt mer lysere enn den andre. Vi får se hvordan kommer den til gjenspillelse. Den er jo ikke dum denne heller da. Den er jo ikke dum denne her i det hele tatt. Har også et stort vindu her for eksempel også. Som dere ser, har et stort vindu. Den er ikke dum. Den er ikke dum i det hele tatt eller. Så jeg har kommet over det teppet her, men det som er problemet er at det ser ikke luksuriøst ut, det må se luksuriøst ut, det må se nice ut, det må se fint ut, og akkurat det her, det ser ikke bra ut, altså det er greit måte å ha det sånn sett. Nå ser jeg på med et gul som er da quartz. Det er jo fullt mulig det at egentlig, at bare er veggfargen helt feil og egentlig, men quartzen, nei, det blir, jeg synes det var bedre med teppet, men problemet er at det går ikke ut. Dark, det her er jo akkurat det samme som jeg har på kontor også, men... altså, I don't really know, men vi prøver. Vi må bare prøve, dessverre. Jeg må bare prøve, ass. Jeg må bare prøve. Den er clean, den er fin, den har litt struktur, og det ser så mye bedre ut. Ja, den ser så mye bedre ut her. Altså, det her er noe helt annet, ikke sant? Men det ser så... I don't really know, man. I don't really know. Det ser bra ut her. Det ser veldig, veldig bra ut når du er på kontoret, for at du har på den mørke fargen. Men her har du bare liksom den break in the contrast. Hvor du har liksom, du har lyse veggene. Oh my god. God, men de har liksom ikke det perfekte, det som jeg ønsket akkurat ha på treningsrom da. Hva med her igjen da, hva for noe tull her, så kommer masse X'a der ned. Her vet du, her begynner nærmest noe. Jeg trodde den her ikke kom så mye dårligere ut, men her synes jeg ble litt bedre. Det er noe annerledes. Det er noe annerledes. Det er ikke akkurat det jeg tenker, men det ser luksuriøst ut, så det er fint. Vi kjører på designet med den her.
Vi tar oss og gjør det. Så da kjører vi på med maskin nummer 1. Og det blir her hvor vi kan dra en brystkassa vår. Ganske greit å ha den her. Eller kanskje du tar han og ha den i hjørnet her. Vi får se. Det som jeg kommer til problemet med, det er jo selvfølgelig døra. Det er jo akkurat det jeg snakket om i sted. Det kan være at vi må ta og så flytte døra også. Men vi skal også ta selvfølgelig ha en 3D-mølle. Og da er det veldig greit å ha muligheten til å jogge hvor man ser ut. Det skal vi selvfølgelig ha her. Vi skal også ha den svære treningsmaskinen her. Den er veldig, veldig stor, spør du meg. Den er faktisk gigantisk. Den passer vel fint inn her, tenker jeg. Litt lenger inn, kanskje. Sånn. Mer eller mindre. Boksesekk. Her skjer ikke så masse, så det går egentlig helt fint at vi har den her. Det er veldig mye sånn one-in-one her, altså. Det er egentlig sånn alt mulig maskiner man har lagt det. Her har vi benkpress og armer, og det er vi ikke måte på. Roing kan man gjøre her, og det var voldsomt. Det her er jo... Ja, det her er faktisk sinnssykt. Det her er faktisk veldig, veldig sinnssykt, spør du meg. Ja, det er ikke måte på. Det er faktisk ikke måte på, helt tatt. Sånn. Der. Basen. I don't really know, egentlig. Kjører på. Det er samme farga. Den kan vi ta altså bare gønne på å ha her i midten, tenker jeg. Vi må jo ha litt rom til å bevege og så. Kult. Fint. Da har vi den som er her, da kan vi gå inn, vi må flytte døra, det skjer da med en eneste gang, den kan vi flytte. Kjem inn hit. Det var litt trangt her, det var litt trangt. Sånn. Kjem inn hit, kjem inn her, går hit, let's go. Ja, det er ikke dumt, det er ikke dumt. Og så til syvende og sist så kan vi også ta og ha en, det er ikke så veldig mange maskiner her, eller så, så det er ikke så mye å velge mellom, men jeg tenker, mens gang, en sånn epilepsemaskin. Den er fin ennå. Den er veldig grei. Nei, vet du hva? Den her trener brystkassa. Den her trener magen. Vet du hva vi tar oss gjør? Nei, vi kan bokse på, men det trenger ikke vi. Vet du hva vi gjør? Vi bytter ut den der. Vi trenger ikke den svære maskinen her. Nei, drit igjen. Ha det bra. Vi snakkes aldri igjen. Sånn. Den kan vi ta oss satt her i stedet for. Passer litt igjen bedre her. Da kan vi stå her, og så kan vi ta oss jobb derifra. Så det er det vi tar oss å gjøre i stedet for. Vi tar bare å gønne på med å få kjørt opp med en sånn her obliquemaskin. For den er veldig, veldig grei. Den kan vi ta oss og kjøre på med en eller annen plass her, tenkte jeg. Eller eventuelt kanskje på siden her. Lurer en bare frekt inn på siden, for da kan du også trene en, kan du ha en bryst, sånn som du kunne gjøre den andre enn. Og da har du mulighet til masse annet her. Så det vi kan ta oss og kjøre opp med her er selvfølgelig TV. Ingen andre ringer enn TV. Oi, er det en stor TV her? Oh my god, det her tror jeg kanskje er en stor TV. Se her, ja. Selvfølgelig er det en stor TV her. Selvfølgelig er det en stor TV. Ja, det var ikke akkurat fint å på en måte ha dem her, eller da, men... ok, nei, men den gjør noe, i hvert fall tingen sin. Den gjør noe over... Så absolutt, den gjør tingen sin. Og det vi må også ha er... Skal vi se, vi må ha speaker. Vi må ha lydanlegg. Uten tvil. Altså, jeg trener overhovedet ikke hvis jeg ikke har bra lydlegg, ass. Det er bare å glemme. Det er ikke noe vits. Den kan vi se på svart. Svart. Eller vi kan ha litt farge. Den er svart. Light. Light. Og grey. Fint. Den var jo ikke så stor den her, da. Den var jo pitteliten. Hæ? Den var knøtteliten. Kan vi ta oss og gønne på med... Heran, da. Heran står vel... Åh, jeg kan ikke ha dem på veggen heller, nei. Hvem jeg kan ha på veggen, da? Altså, de har jo ingen verdens ting som jeg kan ta og så henge opp på veggen, jo. Det er jo ingenting. Køddu, hva for å spille dere her? Men ceiling-fan, det har de. Ceiling-fan, det er kanskje veldig verdt å ha, spesielt hvis det er treningsrom. Altså, uten tvil. Det er jo faktisk genialt å ha her. Kjøre på med to, kjøre på med tre, eller for, kan vi skru dem på. Men vi kan ikke skru dem på heller. Altså, fy flate, dra meg baklengs i fuglekassa og kom meg for skje i torkille. Altså, i svarteste kødde jeg dårlig. Vi må selvfølgelig også flytte døra, så herre må vi ta oss og flytte et litt tak bortover hit. Og det vi kan ta oss og gjøre er å flytte døra. Oh, god damn! Så da begynner det å bli data, folkens. Og sånn her, da blir det selvfølgelig sluttresultatet. Og jeg kan virkelig ikke si meg misfornøyd med det her, altså. Uten tvil. Fantastisk. Altså, hvis jeg hadde muligheten til å bo i en sånn ledelse som det her, jeg kødde ikke. Jeg har vært overlykkelig. Litt annet mer som skal til, som eksempel på detaljer og sånn her. Men frem til nå, jeg synes i hvert fall her er veldig, veldig fint. Og det som jeg tenker på selvfølgelig da, det kan jo være alt ifra vi må ha noe som vi kanskje kan ta og så finne på furniture. Og så kan vi ta det, det er jo sånn coffee-table da. Det er jo sånn lite greier som sånn her, for eksempel. Det er jo det er liksom det tanken da, og ideen på for eksempel å ha det her, det er en faktisk veldig fin idé. Skal vi se nå, hvis vi går litt igjen, jeg har noe på kjøkken.
Du kan ha den rett under TV-en, eksempel. Rett under TV-en. Da har vi muligheten til å mikse. Går og kjøper inn en blender, har vi muligheten til protein shakes. Litt renner ditten. Ditten og datten, og that's it egentlig å ha det. Er ikke det råkult det? Er ikke det råkult? Sett hvordan plante her og skjule litt renner den her. Så kan vi pumpe og få gigantiske store muskler og gå ut fra leiligheten her. Skjøle som Arnold Schwarzenegger. Uten tvil. Ok, i hvert fall, nå er det i hvert fall min tur til å hoppe i skjenga som selvfølgelig er her. Og da vil jeg si tusen, tusen takk for å begynne her. Hvis du likte den, så jeg legger en stor tommel opp til jeg legger en kommentar under i kommentarfeltet på hva du syns. Så gjerne abonner på kanalen hvis du aldri ikke har gjort det. Tusen takk til Okkult. Sjekk beskrivelsen. Sjekk linken under i beskrivelsen, så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt da.